Før vi går over på neste tema, som uavhengighet, så vil jeg at vi skal slå opp på side 125 i kompendiet. 125. Og side 125 så har vi da formulert oppsplitting av utfallsrom, sånn som vi gjorde i forrige time. Og hvis vi ser litt på dette her, så ser vi at det første delen at vi gjør den oppsplittingen, ja, bare at vi delte teknologi i to. Det er ikke nødvendigvis 50-50, da, men hva som helst. Litt for enkelt sagt, det var da vi reiv arket i to. Så oppsplitting er å rive arket i to, eller tre. Men det er fortsatt sånn at når vi river et ark i to, eller tre, eller fire, så er det fortsatt ingen overlapp. Det blir bare et puslespill. Og et puslespill overlapper ikke. Med andre ord, ågen er null. Så, men her er det eller, og da bruker vi addisjonssetninger, men det er jo ekstra ågleddet som vi trekker fra på slutten, det forsvinner. Fordi at det er puslespill. Altså ingen overlapp. Og da ser vi at den ågen der er den ågen der, og den ågen der er den ågen der, og eller er jo det samme som pluss. Og så slipper vi å legge til det ekstra leddet. Fordi at de ikke overlapper, jamført puslespill. Og da har jeg lyst til at dere skal rekke opp panna og svare med hvordan kom vi derifra og til dit. Jeg har lyst til at dere skal svare på hvordan kommer vi derifra og til dit. Hvilke steg gjør vi da for å komme fra øverste til nederste? Det er en setning jeg bruker da. Multiplikasjonssetninger, ja. Fordi at vi vil at disse her og-tegnene her skal gå over til en betinget sannsynlighet. Fordi at vi sa jo i forrige time at betinget sannsynlighet, det er en sammenheng mellom betinget sannsynlighet og hvilke type trær, skal jeg si. Det var litt avslørende, da. Men vi sier jo det at det er en sammenheng mellom sannsynlighetstrær og oppsplitting av utfallsrom. Og sannsynlighetstrær, det dreier seg om betinget sannsynligheter. Nemlig sånne ting som det her, sånne ledd som dette. Og da må vi komme derifra og over til betinget, skrive det på betinget form. Og da er det multiplikasjonssetninger. Men som jeg sa til dere, hvis alle slår opp på neste side, 125, så kan vi også dele et rom i, eller vi kan også rive det arket her i mer enn to. Vi trenger ikke å splitte de to. Vi kan rive det i 100 biter. Og det er fortsatt et puslespill, og det er fortsatt ikke overlapp. Uansett hvor mange biter vi river det arket her i, så er det fortsatt ikke overlapp. Og siden det fortsatt ikke overlapp, så blir det akkurat samme som før, bare at vi har flere ledd. Sånn som her. Vi har P av A her nå. Det kan splittes opp i D-leddet pluss D-leddet. Pluss 3, 4, 5, 6, 7 ledd. Avhengig av hvor mange ganger vi river det arket her. Dette ble ganske teoretisk. Men det vi gjør, det er å, vi må gjøre en definisjon til. Og etter at jeg har gjort den definisjonen, da er vi klare til å ta et eksempel som eksemplifiserer det her med oppsplitting av utfallsrom og bruke det vi har gjort, for dette er litt vanskelig. Men før vi gjør det, så går vi på side 127 i kompendiet. Der kan alle slå opp som har med uavhengighet å gjøre. Og det her er en definisjon. Nå har vi en definisjon. Og to begivenheter, A og B, er uavhengige. A og B er uavhengige. Det betyr at P av A gitt B er bare lik P av A. Og satt igjen trekant der, det betyr slutt. Jeg skriver def for definisjon, hvis dere har lyst.
Hva forskjell på en definisjon og en læresetning? Er det noen som vet det? Jeg kan si det i enkle ord. Hva forskjellen på en definisjon og en læresetning? Addisjonssetninga en læresetning. Multiplikasjonssetninga en læresetning. Oppsplitting av sannsynlighet, eller av utfallsrom, en læresetning. Men dette definisjon. Hva forskjellen på en læresetning og definisjon? La meg spørre et spørsmål. En av disse to tingene her må utledes og bevises. Er det en læresetning som må bevises, eller er det en definisjon som må bevises? Læresetningen må bevises, ja. Det er helt riktig. En definisjon må ikke bevises, det da. Definisjoner må ikke bevises det, da. Nei, vi kan for eksempel definere oss at med en kilometer, så mener vi 1000 meter. Og vi trenger ikke å, utlede at en kilometer... Skal vi se hva vi finner her, da. Der er det. Vi trenger ikke å utlede at en kilometer i 1000 meter, det er liksom per definisjon. Vi trenger ikke å bevise det matematisk. For det er liksom det vi definerer. Med en kilometer så mener vi 1000 meter. Så det trenger ikke utledes og begrunnes. Men en læresetning må det. Så dette her er bare en definisjon. Og da står det at for A gitt B er bare lik P av A. La oss ta et eksempel. Sannsynligheten for at aksjekursen til Statoil stiger, gitt at vi vet at jeg punkterte med bilen min i går. Ja, da ser vi det at okay, det at jeg punkterte med bilen min i går, la oss si at det er B, begivenheten at jeg punkterte med bilen min i går. Det har selvfølgelig påvirket ikke kursen til Statoil på Oslo Børs overhovedet. Så det har ikke noe med saken å gjøre. Så sannsynligheten for at aksjekursen til Statoil øker, gitt at de vet at de punkterte i går, det er like sannsynligheten for at aksjekursen til Statoil øker, uansett om vi vet at de punkterte i går eller ikke. Det er helt irrelevant informasjon. Det er helt uavhengig. Da skjønner vi at det er en motivasjon bak dette her, og da skjønner vi hvorfor det er lurt å kalle det her uavhengig. Så la oss se litt på det der. La meg skrive ned multiplikasjonssetninga. Jeg må kanskje skrive ned her. Multiplikasjonssetninga. P av A og B. Eller P av A gitt B. Gange P av B. Dette er multiplikasjonssetninga. Når gjelder den her? Gjelder den alltid? Eller er det noen forutsetninger som er oppfylt for at denne her gjelder? Multiplikasjonssetninga. Gjelder den alltid? Eller er det noen forutsetninger? Altid, ja. Det er rett. Dette her gjelder alltid. Og da når det gjelder alltid, så kalles den her den generelle. For det generelle betyr da gjelder den alltid, det er generelt, uansett. Så vi tar og kaller den der for generelle, og så skriver vi opp multisetninga en gang til. Enda en gang, nemlig P av A og B. Men gitt at A og B er uavhengig, at A og B ikke har noe med hverandre å gjøre. Og da sa vi at A gitt B, hvis de er uavhengige, A gitt B, så er det bare P av A. Right? Dersom, og skriver her, dersom
uavhengig A og B. Så den där den blir ju den samma uansett. Den blir ju som förr, sant? Denna. Så den skriver vi bara upp igen P av B. Men vad ska stå här? Visst är uavhängig. P av vad ska stå här? Visst är viss A B uavhängig. A ja bara. Det är rätt. Det er rett. Og da spør jeg spørsmålet. Hvis vi kaller den her for den generelle som gjelder alltid, er dere som har et forslag hva vi skal kalle denne versjonen av multiplikasjonssetninga? Ja, den spesielle, ja. Dersom A og B, da skriver vi her da, spesielle. Det er helt rett. Det er helt rett. Og det er derfor når vi nå etterpå skal skrive en oversikt over alle setningene, så hadde vi jo den generelle og den spesielle addisjonssetningen. Og nå har vi også den generelle og den spesielle multiplikasjonssetningen. Og da spør jeg spørsmålet som vi gjorde tidligere. Trenger vi egentlig begge setningene, eller greier vi oss bare med den generelle? Trenger vi begge setningene, eller greier vi oss egentlig bare med den generelle? Ja, vi trenger bare den generelle, ja, fordi at den spesielle ligger innebygd her på en måte. Ja, det er bare et spesialtilfelle. Det betyr at, ok, er de uavhengige, så blir bare den der litt enklere, da blir det bare P av A. Men uansett om A og B er uavhengig eller ikke, uansett situasjon, alltid, så gjelder det da. Så når vi skal skrive en oversikt over alle formlene som vi har lært så langt i kapittel 2 og 4, da har ikke jeg tenkt å ta med det her. Jeg har ikke tenkt å ta med den her da, i den oversikten, fordi at den ligger automatisk innebygd her. Men det kan hende at i skrivende definisjonen av uavhengighet, for det kan være greit å ha. Men når vi har definisjonen, da ser vi at da ligger egentlig den spesielle innebygd her nå, og da trenger vi ikke den der å skrive ned eksplisitt i hvert fall. Så nå begynner dere å se symmetrien da, i teorien. Vi har addisjonssetninger, generelle og spesielle. Den generelle addisjonssetningen, den gjelder når, under hvilke forutsetninger, den generelle addisjonen. Alltid, ja. Og den generelle multiplikasjonen gjelder alltid. Så generell, alltid, alltid. Men begge sa to setningene der har jo noen småbrødre, altså spesialversjoner, og de har en forutsetning. Her må A og B være, for at denne skal gjelde, så må A og B være uavhengig. Da gjelder en spesiell multiplikasjonssetning, og det ser vi bare ved å se her. Hvis A og B er uavhengig, så blir dette her bare P av A. Og hva måtte være oppfylt da, husker dere det i hodet, hvis vi har den spesielle addisjonssetningen? Hva må være oppfylt da? For at den spesielle addisjonen skal gjelde, kan være oppfylt. Er det flere som husker det? Kan være oppfylt når den spesielle addisjonssetningen. Hvilke forutsetninger må gjelde på begivenheten A og B for at den generelle addisjonssetningen skal gjelde? Kan de overlappe da? Ja eller nei? Nei. Så de kan ikke overlappe, det var forutsetninga, og det her sier vi bare muntlig nå, men vi skal skrive ned et stort kart på slutten av timen, så vi får oversikten når vi tar romskipet i verdensrommet og ser ned på jorda. Men før vi blir astronauter, så tar vi og tar et eksempel, fordi at dette her ble ganske teoretisk. Og hvis vi ser på den her, igjen ser vi, dette her, er det og eller eller? Det er og. Og, det er assosiert med hvilken operasjon?
multiplikasjon. Når vi hadde addisjonssetninga, så hadde vi eller. Og eller, den assosiert ved hvilken operasjon? Addisjon. Bra. Ser dere symmetrien? Det ikke så mange formler likevel egentlig å forholde seg til. Litt tullete sagt, det pluss og minus. Det pluss og minus. La oss ta et eksempel. Og det står på side 130, tror jeg det. 130. Økonomisk vekst på side 130. Det ofte en klar sammenheng mellom økonomisk vekst i et land og styrken på valutaen. Grovt sett så gjelder følger størrelsen et generelt mønster, nemlig at ved høy vekst, og det kaller vi bare høy, begivenheten høy. Altså dersom det er høy vekst, så er det 70% sannsynlighet for at valutaen styrker seg, og at valutaen styrker seg, det kaller vi for S for styrke seg. Dersom det er middels vekst, så er det 50% sannsynlighet for at valutaen styrker seg, og dersom det er lav vekst, så er det bare 20% sannsynlighet for at valutaen styrker seg. Det første jeg vil gjøre nå, når jeg skal løse en oppgave her, det er kanskje å gjøre det vanskeligste, nemlig å oversette fra norsk til statistikk hva det her betyr. Og hvis vi ser den første, dersom det er høy vekst, altså vi, la oss si at vi vet at det er høy vekst i et land. Så P av et eller annet, gitt at vi vet at det er høy vekst. Og hvis vi vet at det er høy vekst i et land, hva er da sannsynligheten for at valutaen styrker seg, S for styrker seg? Når vi vet at det er høy vekst, hva er da sannsynligheten for at valutaen styrker seg? Vi vil ha et tall. Det er 70%, 0,7. Så tar vi neste. Gitt at vi vet at det er middels vekst i et land. Hva er da sannsynligheten? Gitt at vi vet at det er middels. Hva er da sannsynligheten for at valutaen styrker seg i det landet? Det er 0,50. Gitt at vi vet at det er lav vekst i et land. Hva er da sannsynligheten for at valutaen styrker seg i det landet? Jo, det er bare 0,20. Ser dere det at det som står her på komplisert norsk, det har jeg nå oversatt til matematikk og veldig komprimert og kompakt. Og det steget der som er litt vanskelig, og det er egentlig en viktig egenskap å lære i statistikk, det å kunne... For når dere kommer ut i virkeliv, så får dere ikke her oppgitt sånne ting som dette her. Det kan du stort sett bare glemme i en del sammenhenger. Som regel så må du finne ut ting selv, og da må du greie selv å konvertere ting fra vanlige talldata, 70%, og vanlig tekst, og konvertere det her over til matematikk eller statistikk. Og i tillegg så antar vi, og dette er bare oppgitt da, at vi ser på Østerrike, Østerrike. Og at i Østerrike så er det følgende tall. Her tror vi ser så vidt litt av Wien. P av høy er lik 0,32. P av middels, skriver bare middi, er lik 0,51. Og P av lav er lik 0,17. Så når vi er i Østerrike, så har vi nå bare delt inn, for så vidt hvilket som helst land, vi har delt inn i tre kategorier. Det er høy, middels eller lav. Så hva er sannsynligheten for at vi befinner oss i en av de tre kategoriene? 100%, ja. Så har vi nå bestemt oss for å bare ta en grov inndeling av et land i tre kategorier, høy, middels og lav.
så må vi plassere vi det så betyr det at det må være en av de tre når vi bestemmer oss for tre. Vi kunne ha bestemt oss for 8 kategorier, og hva må summen av alle kategorier være da? Fortsatt 100. Hvis ikke det er det, så er det ikke en gyldig sannsynlighetsfordeling. Ser du allerede her, så bruker vi den mest elementære egenskapen til sannsynlighet. Og da kan vi spørre frågan. Skal vi se her nå, om jeg har greid å... Oppgave A. Finn P av S. Og da vil vi starte med spørsmålet, hva P av S? Ja, sannsynligheten for at valutaen styrker seg i Østerrike. Og det vi må gjøre da, og sånn vi angriper sånn oppgave som det her, det er å finne ut, ok, det er dette vi skal finne. Og vi vet dem, det vi før kalte individuelle sannsynligheter, men som nå egentlig heter... Hva kalles sannsynligheter her? Dette her kalles betinget sannsynlighet. Hva kalles dette her? Ubetinget sannsynlighet. For her er ikke betingelser, her er bare vanlige sannsynligheter, som vi tidligere kallte individuelle sannsynligheter. Det riktige ordet for det er ubetinget, for det her er betinget. Det her er en betingelse. Gitt at det er middels, altså betinget at det er middels, hva er sannsynligheten da for at det styrker seg? Ok, så vi har de ubetinget og de betinget sannsynlighet, og vi skal finne en ubetinget sannsynlighet. Hvilken setning kan vi bruke da? Hvilken setning er det som forbinder de betinget og de ubetinget setningene sammen? Hvilken setning? Multiplikasjonssetninger. La oss prøve å skrive opp den da. For det, da splitter vi opp og skal vi se om vi greier å ta det her i hodet. Ok. Når vi hadde sannsynlighetstreet, så hadde vi to børser. Vi hadde Nasdaq og Nyse. Da hadde vi to ledd. Hvor mange kategorier har vi her? Tre, ja. Hvor mange ledd får vi da totalt, tror dere? Da får vi tre. Da får vi P av S høy gitt P av høy. For det er i hvert fall min huskeregel at det som står sist der, kommer der. Pluss P av S mid ganger P av mid. Pluss det siste ledet P av S gitt høy, nei, lav, gitt P av lav. Nå har vi tre kategorier, nå får vi tre ledd. 1, 2, 3 ledd. Ok. P av S i tøy, hva er den sannsynligheten? Har vi den, eller kjenner vi den, eller kan vi regne den ut? Eller har vi den? Og det er... 0,70. Hva er P høy? 0,32. Pluss neste ledd, ledd nummer 2. P-S middel, det er 0,5 gange P-middel, og P-middel er også 0,5. Pluss det siste, som P-S lav, og P-S lav er 0,20. Og P lav er 17. Så setter jeg inn og regner det her på kalkis og får 0,513. Ja. Ja. Det er rett. Bra. Da blir det 0,513. Så sannsynligheten for Østerrike, altså det her gjelder generelt. Det er sikkert noe som aksjemeglerne har funnet etter hvert, at basert på erfaring at dette gjelder ganske generelt, men dette er spesifikke Østerrike-tall.
For dette her for Østerrike. Her har jeg til og med et bilde av vin. Og det her Østerriketall. Så det betyr at det her sannsynligheten for at valutaen i Østerrike stiger. Eller styrker seg. Så siden dette her Østerriketall, så dette her en sannsynlighet som spesifikk for Østerrike, nemlig at sannsynlighet for at valuta S står det for styrke seg eller stiger? Styrker seg. Styrker seg i Østerrike er 0,513. Det det her betyr. Neste. Så skal vi finne svaret på spørsmålet. P av høy gitt S. Er det noen som kan fortelle meg hva dette her er på godt norsk? Sannsynligheten for P av høy gitt S. Hva er dette på norsk? Er det noen som kan fortelle meg hva det betyr? Hva betyr dette? Oppgave B. P av høy gitt S. Hva det betyr? P står for sannsynlighet, og så kan vi, hva er det vi vet? At den styrker seg. Ja, men da er det bare å begynne da. Hva er sannsynligheten for at, at det høy økonomisk vekst, gitt at vi vet at valutaen styrker seg? Det det betyr. Så slagplanen er egentlig veldig grei. P står for sannsynlighet. Dette er det vi vet. Og så er det bare å legge på ordet. Hvilken setning skal vi bruke for å regne ut enda? Var ikke den her oppgitt da? Er ikke den 70%? Hvorfor spør de meg om en oppgave som vi har oppgitt? Det motsatt, ja. Har det noen betydning da? Ja, det er en av de få gangene det virkelig har noen betydning. Og hvilken setning er det som forbinder speilbrødrene? Bayes lov. Det er rett. Så har vi den ene, og det har vi jo, den er 70%, så har vi den andre via Baye. Og nå gjør vi det da. Men så kan vi si, søren, jeg husker ikke Baye i hodet. Nei, men jeg har sånne huskeregler i, som gjør at jeg faktisk greier det likevel. For det første da, det er jo en setting mellom speilbrødrene, så hvis det den der, så må det være speilbroren på andre siden. Det regelen min. Ok, så er det den der, så kan det ikke være samme på begge sider selvfølgelig. Så da er det S gitt høy gange. Og så, hva skal stå her? P av S, eller P av høy, som skal stå her. Høy, ja. Hva husker regelen din? Ja, det er den som står opp med, ja. Det er helt rett. Det er min huskeregel, sånn. Høy. Og da er det bare ett valg igjen, da. Hva skal stå her? P av S. Ja. Ok, men karen her kjenner vi. Den er jo 0,70. Gange på brøkstrek høy, det var 32.
0,32 och lav, nej och S är för stig. Ah. Bra, vi regnar den här. Men det som är problemet då är ju det att visst du har regnat den här och fått fel svar så får du nog fel svar här. Där nå. Så hur ska vi lösa det när vi har examen? Ja, vi kan finna S och så kan vi ha en fotnot och säga svaret är eller vi kan skriva vis att P av S är 0,513. För att visst det är visat då kommer då vet vi ju svaret då kan vi bruka det här då. 513. Och så satte vi det in i kalkis och får 0,44. Med två decimaler nøyaktighet så blir det 0,44. Enig? Siste oppgave. Og da har jeg lyst til å beholde det her. Så jeg har lyst til å da heller viske ut dette. Er det greit? Da tar jeg bare å viske ut dette for å få litt tavleplass. Så tar vi siste, og det her med uavhengighet, og det her er egentlig ganske vanskelig. Så jeg håper at dere følger godt med nå de siste 10 minutter, for det her er det mange som synes det er problematisk, og det er litt komplisert. Det er litt modningsprosess. Og da er spørsmålet. Er begivenhetene økonomisk vekst? Økonomisk vekst? Og styrking av valuta uavhengige for Østerrike. Og det vi egentlig spør om her, det er, egentlig så har jeg skrevet det her litt feil, er begivenhetene om høy, det er egentlig høy økonomisk vekst. Det er det jeg egentlig burde skrive her. Så hvis dere er på side 131, så skriv inn her, er begivenhetene om høy økonomisk vekst, det er det jeg egentlig mener. Så skal jeg korrigere det. Det med om høy økonomisk vekst og styrking av valuta, er de uavhengige? Og da ser vi her begivenheten høy vekst uavhengig av, og vi kaller det bare for S i da. Ok, S står for styrking av valuta. Eller sagt enda kortere, høy og S uavhengig, spørsmålstegn. Det er spørsmålet. Ok, før vi regner ut på det her, hva forventer dere? Før vi helt hadde regnet på det. Hva forventer dere at svaret er? Hva tipper dere? Er det en kobling mellom styrken til valutaen og høy økonomisk vekst? Hva er magefølelsen? Ja, det er med meg. Jeg har tippet at de er avhengig av hverandre. Det er en kobling mellom dem, det er en avhengighet mellom dem. Så jeg tipper svaret er ja. Men nå skal vi faktisk regne på det da, for de tallene vi har, og så får vi se hva slutsvaret blir. Det får bare bli whatever det er for det tilfellet her, men jeg tipper at det blir ja, det er i hvert fall tilsi magefølelsen min. Ok, hvordan skal vi gjøre det her? La oss se på den spesielle multiplikasjonssetningen. Multiplikasjonssetning. En som husker den i hodet. Den spesielle. Spesielle gjelder generelt. Det var den som hadde betingelse. Den spesielle. Var den generelt? Eller var den gjelder den alltid, den spesielle? Eller har den betingelse? Den spesielle multiplikasjon. Altid eller betingelse? Betingelse, ja. Og hva var betingelsen? Uavhengig, ja. Dersom høy og S
uavhengig, da igjen spesielle, og da sier de at P av høy og S, det var da dersom de uavhengig. Så, jeg skal huske en spesielle i hodet da. Da er det bare å gange dem, ikke sant? Bare helt vanlig måte. Uten P av høy gange gange P av S. Ok. Så det var en spesielle. Så la meg bare skrive opp den generelle. La meg bare skrive opp der nå. Generelle, mult. Dersom. Hva var dersom her da? Hva var dersom her? Du rister på hodet fordi at... Er det noen dersom? Nei, det er ikke hva dersom. Altid. Så er det sånn at P av høy og S, det er alltid lik. Ja, skal vi se om vi får plass til dette her. Det er alltid lik hva for noe, uansett. Hva er dette lik? Jeg skal huske en generell i hodet. P av, ok, S gitt høy, gange P av høy, ja, riktig, P av høy, sånn. Det kunne ikke vært omvendt da, at vi bare, kunne det vært sånn, at... kunne det vært sånn at P av høy og S er det samme som P av høy gitt S gitt P av, hva skal stå her? S, ja, det er rett. Men ta og gjør det rett. Hva skal vi velge? Eller er det rett dette her? Er dette og dette det samme? For her er det høy SS, her er det S høy høy. Er det samme, eller? Jo, det er faktisk det samme. Det er faktisk det samme. Fordi at vi kan velge, og grunnen til det, er det at hvis vi gjør her, hvis du ser her nå, her var det sånn at den som står der, står først. Enig? Og den som står der, den står andre veien. Men det er også sånn at vi kan bare snu om dette her, for det også er det lov å snu om. Så her kan jeg ta omvendt, nemlig S og høy. Og da ser du at det stemmer. Ser du det? For da blir høy den første der, altså den går dit. Og S-en, den siste der, blir den første der. Så det stemmer, ser du? Og så blir det høy, høy. Men her er også den først. Og da blir det høy der. Men vi vet jo det at pølse og brus er sånn som brus og pølse. Så det er faktisk det samme. Men hvis vi har den retningen der, da må vi ha høy der. Det er poenget. Og hvis vi... har høy der, da må vi ha S der. Det er poenget. Så avhengig om vi velger den ene eller andre siden, så hvis vi velger den veien, så må det være S der. Eller sagt på en annen måte, hvis vi velger den andre veien, så må det være høy der. Sånn må det være. Og derfor så er det her lik. Det var en liten digresjon, men la oss se på det her. Men nå har vi noe svaret her nå, for vi har jo det her S høy, har vi ikke det?
S-høyde er 0,7. Og hva er P-høyde da? Det er 0,32. Og hva blir 0,7 ganger 0,32? Det blir 0,22. Så den er der. Greit. Så regner vi ut denne spesielle. P av høy, hva er det? Den er 0,32. Og hva er P av S? Den fant vi ut der, som er 0,513. Ganger 0,513. Og så ganger vi seg to karene der. Og så ganger vi seg to karene der og får 0,16. Hva er konklusjonen her? Hva det betyr? Hva dette betyr? Ok, hva er det som faktisk er riktig her da? Vi har regnet ut den ågen her. Og vi har regnet ut den ågen her, den samme tingen. Vi har regnet ut ågen på to måter. Hvilken av disse der, 22 eller 16? 22 eller 16, hvilken av dem er riktig? Hvilken av dem er riktig tall, 22 eller 16? Det er ett av dem som er riktig, og ett av dem som er galt. Og hvilken er riktig? Er det 22 som er riktig, eller 16 som er riktig? Hva er riktig? 22 er foreslått. Ja, hvorfor er denne riktig, mener du? Hvorfor er denne riktig? Det er riktig, denne er faktisk rett. Og denne er galt. Det må bli rødt, tror vi. Galt. Hvorfor er den rett? Riktig, det er det du sier, det viser at de er avhengige, og det er konklusjonen. Det er helt riktig, men jeg har lyst til at vi før vi kommer til konklusjonen skal gjøre en erkjennelse. Det er riktig som du sier. Men jeg har lyst til å gjøre spørsmålet. Vi vet at dette er riktig, eller det er faktisk riktig, men hvorfor er det riktig? Når det gjelder den generelle multiplikasjonssetningen, den gjelder. Så dette er alltid riktig. Setter vi inn her, så er det alltid riktig. Men det her er ikke alltid riktig. Det her er bare riktig hvis de er uavhengige. Altså hvis det ikke er kobling mellom dem, så, så blir det her også det samme. Altså, siden det her ikke er det samme, da må forutsetningen her brytes, og da må det være kobling mellom dem. Kjøper dere den. La meg repetere det her en gang til, for det er så viktig. Multiplikasjonssetninger kan vi bruke for å teste uavhengighet. Ja, hvorfor kan vi det? Jo, fordi at denne generelle gjelder alltid. Og siden denne gjelder alltid, så vet vi at det riktige svaret faktisk er 0,22. Det er uansett sånn er det. Bare vi regner riktig, så er 0,22 rett. Så, hvis de der ikke gir samme svar, for 0,16 er jo ikke samme, da er det brudd på disse antakelsene. Da er ikke antakelsen ikke oppfylt. Og når antakelsen er ikke oppfylt, da ser vi det at det er kobling mellom dem. Konklusjon. Høy og S er koblet. Koblet, altså med avhengig av hverandre. Det er konklusjonen. Høy og S, altså høy økonomisk vekst og styrking av valutaen, det betyr at man ikke gidder å skrive alt, det er koblet. Og det stemmer med intuisjon, det stemmer med magefølelse. Og nå har jeg faktisk regnet på det for Østerrikes tilfelle.
Da vi faktisk ferdig med kapittel 4. I morgen så skal vi ha en kjempeartig astronauttur og få en oversikt over hele kapittel 2 og hele kapittel 4 og ta alle formlene på ett brett og forstå hele verdensbildet. Så snakkes vi i morgen.